Det er nesten sånn at jeg venter på noen skal komme og redde meg. Altså. Han trenger hjelp. Dette er noe av det mest kaotiske jeg har sett i min bransje noensinne. Det er en ferd rett mot økonomisk havari. Men det er begrenset til meg hvor lenge jeg klarer hvis jeg ikke får noe tilbake for det. Hvor mye mer tid skal jeg orke å investere og bruke nedpei for hva? Dette her er for meg sorgens kapittel. Hellstrøm rydder opp. Torsdag 20.30.